President. Det har siden 2000 vært gjort mange forsøk på å finne gode framlegg til hvordan en kan oppnå en så rettvis og godt tariffsystem for nett som mulig. Både bransjeorganisasjoner, ekspertgrupper, NVE og flere har jobbet med ymse framlegg til ulike løsninger. Senest i 2014 ble det av OED satt ned i ekspertgrupper som greide ut ulike modeller, men samtlige ble forkastet grunnet svakheter som gjorde at en ikke kunne anbefale noen av disse. Det er viktig å holde på prinsippet om at monopolvirksomhet, som nettselskapet er, må ha insentiv som gjør at de holder kostnaderne nede. Faren for at utjamningsordninger vil føre til at en mister dette momentet er definitivt til stede. Kraftbransjen står fremme om store endringer. Løsninger som har fungert godt frem til nå er ikke nødvendigvis de beste for å møte fremtiden. Teknologisk utvikling samt endret forbruks- og produksjonsmønster stiller nye krav til nettselskaper. Plusshus leverer energi tilbake til nettet. Det er et eksempel på dette. Det krever kompetanse, og det krever nye løsninger. Men det krever også at utfordringer blir håndtert med lågest mulig kostnad og høyest mulig forsyningstrygghet. Vi har derfor sett en utvikling som viser at det har vært nedgang i tall nettselskap, en utvikling som har skjedd gjennom konsolidering og sammenslåinger. Dette har i mange tilfeller ført til resultatforbedringer og lågere nettleie for kunden. Og det er heller ikke noe som tyder på at sammenslåinger har ført til et dårligere tilbud for kunden. Ei heller har det gått utover leveringssikkerheten. Fra egen region så kan en se prosesser som nå er godt i gang med sal og fusjon av flere av våre lokale kraftlag. En av de lokale styreleierne sier at det vil føre til billigere nettleie tilsvarende 6000 kroner i året for en vanlig husholdning med et snittforbruk på 20 000 kWh. Likeleis, fra 90 øre kilowattimen blir det redusert til om lag 60 øre kilowattimen, en reduksjon på om lag 15 000 for denne kommunen sine abonnenter. Videre får kommunen en aksjepost som vil gi høyere utbytte, og han har forhandlet seg frem til å beholde kompetansearbeidsplasser i kommunen. Høyre er derfor visst på at en konsolidering til større selskap vil være en god tilnærming for å oppnå en likere og mer utjevnet nettleie i landet. Vi vil øke kompetansen med å beholde arbeidsplasser i distrikter. Næringslivet i distriktet blir styrket grunn av lågere kostnader, vi får bedre beredskap og i dette tilfellet et større utbytte til kommunen. En utvikling mot færre selskap vil være en effektiv tiltak for utjevning av tarifferne, da skillnadene i kostnadsgrunnlaget blir spredd på flere nettkunder, og med da blir de største utslagene redusert. Likevel. Det er noen regioner og områder som kan synes å ha en ekstra byrde med omsyn til fordelingsprinsippet. Spesielt gjelder dette der en har store fornybare utbygginger. Så president, slike forhold bør en se nærmere på, og en bør søke å finne en mer rettvis fordeling av kostnaderne. Når Høyre nå støtter fremlegg til vedtak, er det utifra den vurderingen som er gjort, at vi på enkelte områder ser at de urimelighetene som gjør at nettkundene med uttak fra regionalnettet med mye fornybar produksjon tar en større kostnadsbelastning da innmatningstariffen sin fastavgift blir videreført til sentralnettet. For president, vi må ikke komme dit at kommuner sier nei til etablering av fornybar prosjekt fordi belastningen på nettkundene, både privat og næringsliv, blir for stor for distriktene og regionene.